Den femte og den siste treneren vi skal ta en liten oppsummering på, det er Einar Veierød, som er hovedtrener for Sandefjord. Ligger på bunnen av tabellen slik ting står seg nå, men Einar, det har vært bedring i programmet for Sandefjord denne høsten. Hvordan vil du oppsummere sesongen så langt for deres del? Jo, jeg synes det har vært en, i hvert fall en sesong så langt hvor det har vært en, egentlig en rivende utvikling for, for laget. Det er helt klart. Vi hadde en kjempetøff start i Eliteserien, hvor vi møtte nivået Verdan veldig fort med Drammen og Arendal og Runar i de tre første kampene. Og så har vi etter hvert spilte oss bedre og bedre, og hvis vi ser da den siste måneden isolert sett, så har vi altså 6 poeng på de 4 siste kampene, og skulle gjerne hatt 7 eller 8 hvis vi hadde kommet litt heldigere ut med kampen nå mot Viking, men det ble dessverre et knepet nederlag, men vi må jo være fornøyd med den avslutningen vi har gjort før jul. Ja, hva tenker du om den kampen mot Viking? Det var en veldig viktig match i en periode hvor dere som sagt har levert 6 poeng på da 3 kamper da, og så kommer den hvor dere leder komfortabelt til pause, og så ender det med knapp Viking-seier. Hva er årsaken? Nei, Viking ville nok enda mer enn oss akkurat i de avgjørende minuttene der, og jeg tror ikke vi på noen sånn tidspunkt følte oss komfortable, men vi hadde 2 mål til pause, og vi økte til 19-15 ute i andre omgang der. Og så når kampen skal avgjøres, så er vi ikke skjerpa nok, og vi skjøt dessverre Ole Lerang god i målet i andre omgang, og jeg tror nok at Scott Harrington lykkes ganske bra med å få oss til å skyte litt mer fra distanse i andre omgang. Første omgang så lagde vi en del mål fra 6 meter og kontra, så det ble mer skudd bakfra, og Ole begynte å plukke. Og når kampen skulle avgjøres, så vi tross alt hadde overtalsspill også det siste angrepet vårt, og ikke klarte å utnytte det, så fikk de lirka inn den siste, når det var 2 sekunder igjen, så det var surt. Var starten på sesongen i Rema 1000-ligaen for dere litt sånn brå, at oppkjøringsperioden kanskje skulle vært litt lengre? Er det noe av årsaken til hvorfor dere kom så sent i gang? Det kan jo være det, men samtidig så føler jeg at vi hadde en god periode, den oppkjøringsperioden, når vi kunne trene med fullkontakt, så hadde vi noen treningskamper hvor vi hadde veldig god progresjon i treningskampene, og hvor vi blant annet slo Haslum i en treningskamp. Men det ble kanskje den lurte oss litt, da. Fordi det er faktisk ganske stor forskjell på treningskamper og på ligamatchene. Det fikk vi jo smertelig erfare når vi startet opp mot Drammen. Så, og det var jo bare kort tid etter at vi hadde slått Haslum, og jeg tror ikke vi ble på noen som helst måte høye på pæra, eller trodde vi var bedre enn vi var, men vi fikk kjenne litt på dette, hvor tøft det er når poengene skal jages. Er det noen lag som har overrasket deg, enten med positivt eller negativt fortegn i sesongen så langt? Nei, jeg tipper at de fleste vil si at tabellen ser sånn omtrent ut, sånn som de fleste har tippet. De lagene som ligger nederst er de lagene som ekspertene faktisk mener ville komme til å ligge der, og toppen ser vel sånn noenlunde fornuftig ut også. Runar ligger vel kanskje noe lenger ned på tabellen enn det mannskapet de rår over skulle tilsi, så det måtte eventuelt være overraskelsen, vil jeg si. Kolstad kanskje også, men det som overrasker meg aller mest er egentlig mangelen på stabilitet i hele ligaen. Det er nesten 11 med 13 kamper, ok, de har et ganske godt grep om det nå, hvis ikke de roter seg vekk i noen av kampene. Og Arendal har for så vidt, de topper tabellen nå, men de har jo ryket på mot noen bunnlag da. Så det er litt overraskende at de antatt gode lagene på en måte er såpass ustabile som de er. Kolstad har fått seg på nesa, både oss og Fjellhammer og flere til, men det viser jo bare at hele ligaen tror jeg egentlig er preget av veldig mye unge spillere.
De aller fleste lag rår over veldig unge, unge talentfulle norske spillere. Og derfor så blir det også ustabile resultater. Og med det rotteracet som det ligger an til å bli i bunnen av tabellen, hvordan tror du siste halvdel av sesongen som starter i gang i februar kommer til å ende? Nei, det, jeg håper jo at det ender godt for vår del. Derfor så hadde jo selv ett poeng mot Viking nå vært veldig viktig for oss. Fordi vi gikk på en blemme også administrativt i den første seriekampen mot Drammen, så er det jo sånn at det, slik tabellen er nå med lik poengsum, så vil vi alltid havne lengst bak i konkurransen med andre lag med samme poengsum som oss. Så vi må vinne flere kamper enn de rundt oss. Og så skal jo noen av de lagene også møte hverandre, så vi må nok opp igjen kanskje en 3 seire vi nå. Men så har vi jo vist da, at vi faktisk kan plukke poeng fra de aller aller beste. Og jeg gleder meg egentlig til de kampene vi har igjen nå. Vi skal møte Nærbø, Bekkelaget, Haslum, Elverum, Kolstad. Så jeg er jo ikke skremt over nivået og vet at vi faktisk kan vinne noen av de kampene. Da blir det spennende å se. Det braker i gang igjen i februar. Veldig fint at du kunne være med og snakke litt om sesongen til Sandefjord så langt, Einar. Og da gjenstår det egentlig bare for meg å ønske deg god jul og godt nyttår, så får dere bruke pausen godt. Det skal vi gjøre, og takk det samme til dere. Takk, takk.